verste jeg har opplevd. Vi hadde seieren, vi hadde Tommy Pay I bakken. Han var ferdig, og så kom GromKnoke og stjal vår finish. Det uhørt, jeg forlanger en ny match. Vi skal ha GromKnoke. Krigsherrene ustoppelige. Nye norgesmester I tag team. Og det blir oss. 26. september. Rommens scene. Vær der.